Målet med politireformen trygge lokalsamfunn, og politipatruljene avgjørende for å lykkes. Politipatruljene til stede for befolkningen døgnet rundt, og utgjør grunnberedskapen lokalt. De har bred kompetanse og nødvendig utstyr til å løse de fleste politioppgaver. Patruljen forebygger og avdekker kriminalitet, og utfører det innledende arbeidet med etterforskning. Nye verktøy og arbeidsmetoder blir innført for å gjøre mest mulig arbeid ferdig mens patruljen på stedet. Fremover skal politipatruljen i større grad arbeide forebyggende og utføre planlagte og målrettede oppdrag basert på kunnskap om lokale forhold og kriminalitetsutvikling. Ved hasteoppdrag og nødsituasjoner det operasjonssentralen som tar imot og styrer oppdragene. Et felles straffesaksinntak i politidistriktet tar imot saker fra patruljen. Samtidig som etterforskningsledere og andre spesialister støtter patruljene med kompetanse og erfaring. Politipatruljen skal håndtere hendelser som oppstår, og sammen med de andre ressursene i politiet bidrar til å skape trygge lokalsamfunn.